Åh, hei. Hallo alle sammen. Nå føler jeg at det er en veldig, veldig lang stund at jeg har bare liksom satt meg ned her sammen med dere og bare chatta og prata, hvertfall på denne kanalen. Jeg har drivet på en del med landsbyen og sånt, men jeg har liksom ikke hatt så veldig mye tid til denne kanalen, noe jeg synes er veldig synd. Men det skal så klart endre seg, jeg skal så klart legge ut mer på denne kanalen også. Og jeg tenkte, hva er vel en bedre start på å legge ut mer på denne kanalen enn å gå på den aller første YouTube-videoen jeg noen gang la ut her på min kanal. Jeg er veldig spent på å sitte og se på den her nå, for jeg tror det blir veldig weird. Jeg tror også det blir ganske cringe. Og jeg vet, jeg liker ikke å bruke ordet cringe så veldig mye. Jeg synes det er litt sånn cringe å bare si cringe, egentlig. Men jeg føler at jeg kan si det på den her videoen. Den er litt cringe. Og det er greit. Det er greit å være litt cringe. Og det er greit å ha vært litt cringe. Så jeg tenkte at vi skulle da gå gjennom denne reisen sammen. Vi skal se hele første videoen jeg laget. Kion har også lyst til å bli med, tydeligvis. Jeg vet ikke hvorfor jeg har på meg AirPods. Fordi jeg hører ikke på noe på AirPods. Her er altså Kion. Han har nok blitt litt større enn da dere så han sist. Kion har blitt en stor gutt. Og ikke bare har Kion blitt en stor gutt. Men han skal også bli storebror. Ja, det skal han jo. Ikke det sykt? Nani? Han skal bli storebror. Hvor var vi? Jo, vi skal se på min aller første YouTube-video. Fra da YouTube-kanalen min het Weird Norwegian, og jeg laget videoer på engelsk. Så om dere ikke kan engelsk, så synd for dere. Ok, lett oss bare kaste oss over det her, ok? Det var i 2015 eller noe sånt, det her. Her er vi da på min trofaste YouTube-kanal, Viktor Sotberg, som altså ikke hette Viktor Sotberg for noen år siden. Da hette det Weird Norwegian, og det er derfor min silver playbutton, og så står det står Weird Norwegian på den, og ikke Viktor Sotberg. Så her er jo alt vanlige videoer mine, som dere kanskje kjenner igjen nå. Landsbyen blant annet, og A Way Out-serien min med Rob. Skal vi danse her, Bendy and the Ink Machine, og her er det en spilleliste som heter Weird Norwegian, som er fra tida jeg kalt meg for Weird Norwegian. Så hvis vi går på videoer her, og sortere etter eldste, så finner man veldig mye rart. Men det vi skal se på i dag er den her, som heter bare The Weird Norwegian. Hvis dere allerede har sett Weird Norwegian-videoen, så kommenter weirdos i kommentarfeltet, fordi da er dere OGs hvis dere har sett den her allerede. Let's go! Hello! Oi, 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 oi! Oi! Ja, allerede. Vi begynner hardt. Hi! Hello! Hi! Hello! Wow! Dette er veldig gammel YouTube, føler jeg. Veldig sånn gammel YouTube. Veldig gammelt amerikansk YouTube. At du spredt ut ifra alle slags steder. Og sier liksom hei på mange måter. Tenk å ha kastet bort 5 sekunder på og sagt hei på forskjellige typer måter. Det er mye. I have this bucket list, and on that bucket list, it says that I'm supposed to make a YouTube channel. Så jeg starter med å si at jeg har en bucket list, altså, en bucket list som er en liste du lager for ting du skal gjøre før livet ditt er om. Og jo, jeg hadde vel en slags sånn bucket list, men jeg vil tro at det var en slags unnskyldning for meg til at jeg skulle starte en YouTube-kanal. Fordi jeg sier at, ja, på den lista så står det at jeg skal lage en YouTube-kanal, men jeg tror egentlig ikke det gjorde det. Jeg tror jeg bare trengte en unnskyldning for å si hvorfor jeg laget YouTube, for jeg turte liksom ikke helt å starte med det utifra ingenting. Vi kaller litt bullshit allerede. So we're just talking to this shit. This thing right here. Dere er også en veldig weird greie. Åh, så rart det å snakke til denne greia. Det er så rart å snakke med denne lille greia her. Åh, så rart. Men det er kanskje rart å snakke til et kamera hvis man ikke er vant med det, men det er kanskje det, men det er litt overdrevet, synes jeg.
or become a vlogger or a YouTuber, kind of, in English. Which is actually kind of strange because most of my viewers are probably gonna be my friends and family. Yep. Norwegians. Ok, ja, og her sier jeg at ja, jeg skal starte på engelsk, selv om det er litt rart, fordi alle seriene mine kommer til å være mine venner og familie, som en norsk folk. Og så, fy flate, så mye tid jeg bruker på pausa. Jeg prøver liksom å lage en sånn komisk timing med å ha mye pausa i videoene mine, som er sånn, som kommer til å være nordmenn. Det er bare sånn, come on, get on with it. Anyways, hello YouTube. YouTube, I... Hello YouTube. YouTube. Ikke spør meg en gang hvorfor jeg gjorde det der, jeg har ikke peiling. I am Victor. Victorio. Victor. Vittore. Victor. Victor. Altså, her er en 3 minutter, det er bare 3 minutter lang video, det er en veldig kort video. Men allerede så må jeg stoppe så mye, for jeg må seriøst snakke om hver eneste lille ting. Hvorfor sier jeg mitt eget navn på 1000 forskjellige måter? Hvorfor? Jeg har på en måte allerede laget min persona her. Der jeg skulle prøve å være liksom litt sånn klein, og litt flau, og litt rar. Jeg kalte meg The Weird Norwegian, så greit nok, men... Ja. Det er lov til å være litt tryhard, folkens, og jeg var veldig tryhard på den tiden der. Og kan vi snakke om håret mitt, forresten? Det var noe helt annet. Det var noe helt annet. My name's so international, I don't even know how to pronounce it. Hva er dere? Hva er dere for noe? Det bare dukker opp ut av ingenting. Navnet mitt er så internasjonalt at jeg vet ikke engang hvordan jeg skal si det, og så er jeg... Why do people become vloggers? Or YouTubers? I guess it's because they want to tell us something. Or maybe they have a great talent to show us. So, what do I want with this channel? I got a bouncy sofa. My bouncy sofa is nice. Maybe. Jeg kommer liksom aldri til poenget. Hvorfor blir folk YouTuber egentlig? Det er det jeg stiller meg spørsmålet. Fordi folk har lyst til å vise noe, eller har lyst til å vise et talent. Og så plutselig stopper jeg opp alt med å si, I got a bouncy sofa, my bouncy sofa is nice. Det er sånn, det er veldig interessant å se på det her innholdet her. Og tenke liksom hva annerledes jeg ville gjort i dag. Jeg hadde ikke klippet så mye som jeg har gjort der, fordi det blir overklippt, liksom, som en video. Og jeg ville ikke ha ødelagt alle poengene mine, men aldri kommet til poengene. Fordi det er så sjukt mye ting som jeg ikke egentlig trenger å ha med der, som det sjeløyde greia i starten. Og det der bouncy sofa-greia som bare stopper opp hele progresjonen i videoen. Jeg vet ikke helt hva jeg tenkte på, men jeg var veldig inspirert av amerikanske og britiske YouTuberer som hadde mye klipping og sånn. Og det blir jo følende litt sånn, det blir ikke følende så veldig genuint da. Og det skjønner jeg jo nå, når jeg ser på det nå, så mange år etterpå, så skjønner jeg at det her virker ikke veldig genuint egentlig. Det virker veldig skripta, selv om det ikke er skripta i det hele tatt på en måte. Eller jo, det var kanskje litt skripta. Jeg hadde vel noe jeg ville si, tror jeg. Som jeg hadde skrivet ned på manus. I've got a talent to show you. No. No. 1, 2, 3, 4! You suck! Ja. Ja, you suck. Åh. Hva er det her? Det var bare, her var jo da for å understreke at, ok, jeg startet YouTube ikke fordi at jeg var flink til noe, eller fordi jeg hadde et flink talent som jeg hadde lyst til å vise av. Jeg startet bare YouTube fordi jeg var meg og hadde lyst til å starte YouTube.
Hva er det jeg holder på med der egentlig? That's my talent, right there. Nah, I just want to have fun, I guess, and I needed a new motivation, so here I am. And I thought to myself, now is the time. YouTube, you and me, let's go create some sweet melody. YouTube, there. Akkurat det, en del av det synes jeg var ganske fint. For det sier jeg sånn, nei, ok, nei, jeg ville bare ha litt gøy, jeg hadde lyst til å starte YouTube, jeg ville bare starte YouTube. Det var sånn, helt ærlig sagt, at greit, jeg har ikke noe spesielt jeg ville vise, jeg ville bare ha det gøy, og jeg trengte en ny motivasjon, for det er helt rett. På den tiden så trengte jeg å motivere meg selv. Det gjorde jeg. Og jeg trengte å starte med noe nytt. Og det gjorde en stor endring i livet mitt, så det er jeg jo veldig fornøyd med, uansett om jeg startet på den der måten, og uansett hvor klein jeg prøvde å være for at det skulle bli gøy, og for at det skulle bli artig å se på. Jeg vet ikke om dere synes det er artig, eller om det er cringe, men dere kan jo si, synes dere det var morsomt at jeg prøvde å være så klein som jeg var der, eller ikke? Kommenter det nedenfor. There are actually a few YouTubers that has inspired me to create my own YouTube channel. Ok, det her blir interessant, for nå kommer jeg til å snakke om mine tre YouTuberer som har inspirert meg til å lage min egen YouTube. ja, vi bare ser videre. A few of them are Tyler Oakley, the queen of YouTube, Joey Graceffa, actually also kind of the queen of YouTube, and Shane Dawson. Her er da mine tre inspirasjoner for å starte med YouTube. Tyler Oakley, Joey Graceffa og Shane Dawson. Jeg ser ikke på noen av dem nå, kan jeg innrømme. Tyler Oakley har på en måte mistet helt gnisten og sparken i YouTube, og gjør ikke så veldig mye bra YouTube-legger. Joey Graceffa, han helver på fortsatt å ha en sånn stor YouTube-serie på YouTube Premium. Escape the Night eller noe sånt, som gikk veldig bra, så han helver jo fortsatt på. Og Shane Dawson er jo cancelled. Fordi han har gjort veldig mye drøye ting gjennom tida som ikke er greit. Som jeg ikke trenger å nevne på denne videoen, men han... Så han er cancelled, altså. Og det var mine tre. Men av dem her tre, så ville jeg helst å følge med på Joey Graceffa, da. For å si det sånn. Men alle dem tre var i hvert fall veldig sånn... Når jeg så på dem, var de sånn... De jobbet for at alle skulle kunne være seg selv, og de viste hvem de var, og var ærlige med oss, og sånne ting. Og det var det jeg ble forelsket i, da. Og det var derfor jeg ville starte med YouTube, også, for å gjøre nettopp det. Men, ja... Rollemodeller kan virkelig endre seg, for å si det sånn. They're all kind of queen bees. They're like YouTube mean girls. And I'm the new girl! Tenk å sammenligne min YouTube-inngang med mean girls. Men det verste var at de er jo faktisk mean girls, de der tre gutta som jeg så opp til, så jeg var ikke helt på jordet, faktisk. If you haven't checked them out, I put the links down below. Click it. Så sykt snill jeg er, som linker til de YouTuberne der. De trenger litt ekstra abonnenter og seertall, vet du folkens. De som har millioner av subscribers. Så kommer jeg som ikke har den eneste subscriber og bare sånn... Jeg er så grei, jeg linker til dem ned i beskrivelsen, så jeg gir dem en shoutout. So, on this channel, I will do YouTube challenges, I will have fun with my friends, and just talk about things that interest me, and things I like. Maybe you like them too. I guess... Woo! Maybe you like them too. Hei, hei, hei. Ja. Men det er jo basically det jeg har gjort på denne YouTube-kanalen her da. Jeg har gjort challenger, jeg har snakket om ting jeg likte og ikke likte, og hadde gøy med vennene mine. Men også gjort mye gaming da. Det er jo på en måte det jeg har gjort. Så jeg var ikke helt på jordet der heller. Guess that's it for now.
a little introduction for the weird Norwegian. Bye! Ow! Ah! Ja, så det var 3 minutter med god gammeldags YouTube, rett og slett. Weird Norwegian i 2015. Konklusjonen vel det at jeg var ganske ny i YouTube. Jeg visste ikke helt hva jeg holdt på med. Og var også litt usikker på hvem jeg var, vil jeg si. Men det gøy å se tilbake på. Det var kanskje litt cringe. Kanskje en stor cringe-faktor, men det gøy å se tilbake på at man har vært litt cringe. Så hvis dere har lyst til at jeg skal reagere på flere av mine gamle cringe YouTube-videoer, så skriv det nedenfor og trykk en tommel opp, så skal jeg se hva jeg har lyst til å reagere på, og hva jeg gidder å reagere på. Men bortsett fra det, så snakkes vi i neste video. Enten om det blir landsbyen, eller A Way Out, eller gaming, eller vlogging, eller bestevenner for penger. Ha det!